Ørnulf, Djurkamp 20. Nå vi Langesund og Riktegården. Ja, trivelig. Og du har bedt om drøye historier. Det du mener med det? Det drøy på mange måter, kanskje? Nei, jeg synes det må skrive om ting som litt vekk på kanten. Altså, som ikke så veldig hverdagslig, kanskje. Som kan sjokkere litt, som kan irritere litt, som kan sette fantasien litt i sving, kanskje. Nå jeg en av de som presterer å si at du skriver noe av Norges beste tekster, eller skriver Norges beste tekster. Du en veldig trivelig kar, da. Takk. men det ikke bare komforttenking du går i? Nei, ikke helt tatt. Det som sier at historie på kanten, det mange kanter rundt omkring. Koffert er en ting, men det mange kanter. Har du fått noe forslag? Altså jeg har sett en del bilder som det går an å ta utgangspunkt i. Det en del fine bilder, så jeg har begynt. Da ønsker jeg lykke til med resten av turnéen. Tusen takk, veldig mye.